AOM, Alexis Breski Memorial, ikke helt sikker på uttalen, kanskje den beste boksturneringen i verden. Det en grunn til at det har blitt en av de største turneringene. Altså, det har jo holdt på 25 år uten, det ikke uten grunn til at det har gjort det eller sånn. Og de lagene vi møter, de er gode. De er veldig gode. Kort å møte lag hvor det folk som har mer erfaring enn hele første rekka vår til sammen. Mentaliteten vi har mot disse klubbene og sånt, det trenger ikke å forandre seg selv om de har mer erfaring enn det vi har. Det at Grizzlies ble invitert dit en kjempesuksess bare det. Altså det at vi fikk lov til det, og få lov til å reise dit og spille, det er en stor greie. Det har vært snakk om VM, så trenger du to. Jeg begynte med lacrosse fordi jeg så etter en ny idrett. Jeg ville ha en idrett som var fysisk, så vi fikk lov til å være litt borte hverandre og litt røft. Samtidig så ville jeg ha en lagsport med ball. Jeg driver med fryktelig mye forskjellige idretter opp igjennom, men lacrosse er liksom den første idretten som virkelig bare kjentes riktig. Her var det var dette jeg skulle. Dette var idretten min. Det en sport som går fort. Mye taklinger, mye mål. Ja, det tøft. Veldig morsomt å spille. Føler veldig mestringsfølelse når du med det. Det litt aggressivt. Det litt tøft. Nå står jeg i mål, så jeg misser kanskje en del av den kontaktdelen av sporten. Men det også, jeg synes jo det litt gøy da, at folk skyter en gummiball i 100-130 km/t mot trynet ditt. Da. Du får litt sånn risiko, selv om det jo safe selvfølgelig. Det en kontaktsport, det litt gøy, det litt macho. Men Grivstad som by en liten, søt by som kan være litt liten til tider, men som egentlig akkurat passe. Hvis man skal sammenligne med de store byene, Bergen og Trondheim og Oslo og sånne ting, så det jo nesten ingen studenter i forhold. Men når det kommer til å få med seg folk i idrettssammenheng og sånne ting, og det viser seg at det ikke så mange, men hvis man klarer å få med de som interessert, så får man med en liten gjeng. Hvis man har litt god kultur innad i laget, så klarer man å bygge noe sånn som Grizzlies. Det veldig kult. Essensen i Grizzlies handler om at vi inkluderende. At alle, uansett hvordan du og hva du driver med, om du litt sånn kaksete bæremsgutt eller kommer fra Endalsgettoen, så du inkludert og kan finne en plass i laget. Og det det jeg kanskje mest stolt av som trener. Helt siden jeg begynte, så det som alltid har definert Grizzlies at vi alltid har vært tøffest på banen. Vi liker å både gi og ta juling. Det skal være fair, men det skal lov å ta i hvis du først skal ta i. Og det det jeg føler basically definisjonen av Grizzlies. Mottet som vi bruker hele tiden egentlig, både under kamper og 17. mai-tog, jo at vi tøffere, hardere. Vi Grizzlies. 3, 2, 1, Grizzlies! Jo mer jeg har lært om AOM, jo mer morsomt synes jeg muligheten bare muligheten å kunne få lov å være med her. Som spiller så har man alltid lyst til å prøve seg mot de beste. Så målet for turneringen å kunne skåre i hvert fall et mål. Jeg har en ambisjon om å få lov til å bli invitert tilbake neste år. Det andre å vise frem at vi fremdeles vokser. At vi, hver gang vi der, hver gang vi spiller, at vi bedre. Etter trekningen i går så ser vi at vi møter Jagged Mountain og Vienna Monarch. Vienna Monarch et knallbra lag. Mye rutine, vært med lenge. Jagged Mountains har ikke imponert tidligere år. Absolutt et lag vi kan slå, tror vi. Så nå det bare å gønne på. Det her var absolutt ikke den verste trekningen vi kunne få. Vi møter lag som
overkommelige, men krever selvfølgelig at vi leverer absolutt alt det beste vi har å by på, men det her blir gøy. Nå nærmer det seg. Jeg synes det var bra intensitet, vi holdt ut lenge. Vi har en del tid å jobbe med. Ikke så veldig mye tid nå, nå er det noen få treninger igjen. Bruk det, finn veggen. Pass på at vi gjør alt det vi kan for å gjøre oss klar til avreise. For nå er det søren meg ikke lenge igjen. Og det er fuckings vanskelige kamper. Det er ikke noe å si på det. Så jeg har veldig lyst til å ta en seier. Jeg har lyst til å ikke havne blant de 4 siste. Jeg har lyst til å få en invitasjon neste år. Men det kommer ikke gratis, gutta. Det kommer absolutt ikke gratis. Nei. 3, 2, 1, Grizzlies! Jeg er ganske stresset før kamp. Jeg prøver egentlig bare å ignorere det. Ha det litt gøy. Mål! Vitse med hverandre og liksom, vi girer hverandre opp da. Første kampen vår mot Jagged Mountain var jo en kamp vi ikke visste helt hva vi gikk til. Vi har hverken spilt mot Jagged Mountain eller sett så mye av de før. Det er et amerikansk lag, så det regner vi med er bedre enn oss på mye av det tekniske. Vi må kjempe hardt for å ta de på innsats og vilje. Jeg prøver å ikke tenke noe på det, men det er det jeg tenker på garderobe nå. Slipper jeg en første mål, det er en sånn mørk sky som henger over, da, som med en gang vi enten vinner ballen, at det er vi som har første avslutning, eller at det skjer noe og jeg redder, eller at det ender med at det ikke blir mål. Da forsvinner den skyen, og da er kampen i gang, og da er det gøy. Klare for å hente hjem vår første OM-seier, eller? Ja! Kom igjen, nå skal vi bare opp og fighte, slå litt i veggene, og så tar vi den forbanna ballen når ballen ligger på bakken, ikke noe som tuller, men ok? Og så smiler vi, pusher hele veien. De er gamlingene, de har ingenting. Kom igjen! Kom igjen! 1, 2, 3! Kom ut sterkt, kjempehardt hele kampen. Endte med et kjipt tap på straffer. De hadde fortjent så. Allikevel kjipt å avslutte og tape en kamp på straffer, og ikke i ordinær tid. Vi hadde jo absolutt muligheten til å avslutte kampen før vi gikk til straffer, så det var kjipt, men sånn er det. Det var 1 poeng! Mer enn ingenting. Det er jævlig mye mer enn vi hadde trodd da vi stod oppe i mål. Ingen hadde tro på oss før dette her. Så går vi på og drar det til en fucking straffekonk. Vi taper den, men vi er med hele veien. Det er vi som pusher, det er vi som har de største sjansene. Jeg vil si det er vår seier, de sitt nederlag. Kom igjen nå, gutta. 1, 2, 3! Grizzlies! Let's go, Grizzlies! Let's go, Grizzlies! Let's go!
Vienna Mornings er jo et lag vi har spilt mot før. Tidligere år på E-boks så har vi jo startet E-boks med å tape mot de. Det å møte nå med en full tropp, der vi var alle med alle, og vi var motiverte. Spiller godt spill, og så kører vi på knallhardt. Snakker vi sammen, kommuniserer, og ikke minst, vi smiler og har det gøy hele tiden. Vi ser smil. Smil, kom igjen gutta! Der ja! 3, 2, 1! Grizzlies! Det å være på banen der og få lov til å gi alt for gutta, til oss for laget, det er en god følelse. Vi hadde jo akkurat tapt av straffekonk samme dag, så det lå i bakhuet. Det var vi som tok det første straffa. Så tenkte jeg, jøss, det her var jo ikke så gærent. Grizzlies! Grizzlies! De skårer vel på straffe 1. Vi bommer på straffe 2. Men jeg redder deres straffe 2, så da står vi jo 1-1. Howie skårer. De skårer på siste, så da er det jo sudden death. Og da er det Andy som skal ta straffen igjen. Og det var jo en helt magisk følelse. Men selvfølgelig så switcher det om da, at liksom, ja nei, nå er alt opp til meg igjen da. Benken kom jo stormen ut. Det er lykkesjokk. For å svare på det du sa tidligere, hvorfor spiller du Akross? Ja, det er de øyeblikkene der, altså. Seier, gutta! Nå går vi og takker for kampen, og smiler vi fittegris over hele gjengen. Jeg likte når du brukte Adrian som stupebrett. Kom igjen, gutta! 1, 2, 3! Grizzlies! Everybody, welcome to Rado team. Thanks to Tamtam Batucada for opening
Motiv opening drumming. Thank you. And it is our pleasure to open the 26th Aleš Řevecký Memorial. There are 24 teams as in last year. Vi ble absolutt tatt imot på en utrolig koselig måte. Let's welcome the last newcomer of this year. For the first time we have a team from Norway and they have tasted their first victory today. Please welcome GSI Grizzlies. Det var litt bedre enn forventet. Vi har gledet oss. Hele laget har tenkt at det her en folkefest I lacrosse. Okay, my name is Andrzej Mika and I'm one of the organizers of the tournament. I've been involved in organizing since, let's say, 2002, 2003 maybe. Majority of communication with teams is my job. Aleš Řevecký was a LCC radio team player who was killed by a drunken driver while he was standing at the bus stop. We would like to ask you for a minute of silence. This is the 26th annual of the tournament which was established to commemorate him. Thank you very much. We are happy to have Grizzlies here. We really appreciate the spirit of the team and their effort and their enthusiasm, and it's awesome. We are really happy to have you here. This is something which brings a new energy also. So you can see that the team is growing in quality and the skills, so it's perfect. Etter gårsdagens fenomenale seier så skal vi opp og se Vienna og Jagged spille. Der trenger vi at det ikke straffer, så vi videre som nummer 2-gruppa. Mest sannsynlig så vi det. Det vil si at vi møter et lag som muligens litt utenfor vårt kaliber. Vi må vinne en av de 2 neste kampene for å sikre oss utenfor nedre 4. Så det planen. Hva gjorde jeg feil forrige kamp? Hva gjorde jeg bra? Hva har jeg lyst til å gjøre mer av? Hva har jeg lyst til å ha fokus på? Prøver å lage meg et sånt mentalt bilde av når jeg kommer ut der. Hvordan skal jeg gjøre det? Hva skal jeg gjøre bedre enn forrige gang? Det er primært det som går gjennom hodet før kamp. Altså, etter å ha kommet ut som nummer 2-gruppa, så fikk vi jo være med å spille play-in, der vi møtte Bundeswehr. Klassisk tysk lag med store atletiske maskiner. Vi bare gir alt. Så legger vi igjen hver eneste køpte ting vi har på banen her. Kjemper på alt, kjemper på hverandre, kjemper på Grizzlies. Kom igjen nå, gutta. Og så smiler vi. 1, 2, 3! Grizzlies! Vi leverer en kjempeomgang mot dem, holder ikke 1-0 etter første. Rakner litt på slutten, der vi blir slitne også. Kom igjen gutta, jobbe siste 5 nå. Så vi taper jo 5-0, men vi leverer igjen en sterk kamp. Nei, det hadde vært veldig gøy å tatt i, men sånn ble det ikke. Klar for å se våkne ut. Man må gå ut. Vi møter et Hongkong-lag som veldig gode. De har bra trenere, bra coacher, spiller disiplinert, raske. Hvis vi vinner kampen, så det dårligste vi kan gjøre 20. plass, som målet vårt. Taper kampen, så får vi garantert 21. til 24. Som ikke der vi har lyst til å være i det hele tatt. Så vi må bare ta oss sammen opp i vantet, kjempe hardt, gjøre lure avgjørelser og klare å score. Så tror jeg at dette blir bra. Hvordan det? Fra kompositt det kommet, til kompositt skal det bli. Det på det skapet, det som knekt. Stemmer det.
De går bra gjennomgang med hvordan de har lyst til å gjøre det. Hva de skal få til. Enkle grep for å få til. Det er ikke langt unna. De har mye skudd. De skal bare få litt bedre skudd. Vi spiller om å få lov å komme tilbake neste år. Og det har vi jævlig lyst til, for det her var moro. Det er jævlig gøy. Så jeg skal gjøre en rolig defense på det. 1-2-3 rolig defense? 1-2-3 rolig defense. 1-2-3 rolig defense. Det blir gøy. Aldri møtt et lag som de, tror jeg. Vi vet lite om de, egentlig. Så må bare gjøre vårt beste. Jeg tror vi kan slå de på en god dag. Jeg tror vi er godt likt. Vi har jo en litt artig vri på ene tøy og bøy oppvarmingen vår, og den slo an, er vel beste måten å si det på. Spesielt når den ene kampen, jeg husker ikke hvem vi spilte mot, men da sto hele Hongkong-laget og filmet gjennom glasset. Det var morsomt. Nå blir det gøy, gutta. Nå blir det gøy. Grizzlies! Det er en kamp som vi absolutt kunne ha vunnet, og hadde sikret oss en topp 20-plassering. Tappte igjen, uheldigvis. Sånn er det. Etter at vi tappte mot Hongkong, så var vi jo ute av topp 20-racet. Det vil jo si at vi mistet muligheten til å være automatisk invitert neste år, så det var utrolig kjipt. Da røyk på en måte målsetningen som vi hadde som lag, og det merket at motivasjonen i laget gikk litt ned, for det var et surt tap. Vi skulle møte Sverige etterpå. Moralen akkurat nå er ikke så veldig høy, men vi skal klare å jobbe den opp til neste kamp. Det må vi, og det satser vi på at vi klarer. Om Sverige? Nei, de er absolutt et lag vi kan ta. Ser det her ut som flagget til en taper? Nei. Vi tapte nettopp da. Gjør ikke det. Vi fikk på en måte samlet litt krefter for å spille mot Sverige. Sverige er jo litt sånn et lag vi har mye med å gjøre. Litt storebror. De har deltatt mange år, hatt et boksprogram mye lenger enn det vi har hatt. Så de hadde veldig lyst til å slå Sverige.
bena sammen, og så kjører vi på. Få en dit til. Orker litt til, orker litt til. Spiller mot et tøft svensk lag. Vi er slitne i beina. Vi kommer fra kamp. Merkes ikke på gutta. Vi jobber som bare det. Så ligger vi bak. Nå kan vi ikke stå der inne og spille passivt lenger. Jeg driter i om vi av og til må spille man down bak der, men vi må to opp i vantet. Ut og kjempe! Kom igjen nå! Kom igjen! Sånn gikk det jo ikke. Vi tappte mot Sverige etter en kamp der de har en sterk goalie som gjør mye redninger. Vi klarer ikke å knekke koden helt, så vi har mye bra avslutninger. Vi er fremdeles et norsk lag. Ja. Vi trenger ikke noe import. Vi er her hele kvelden. Taper igjen med 1 mål, som til nå hadde vært liksom litt sånn hvordan det ble. Det var tappte med 1 mål mot Hong Kong, tappte med 1 mål mot Sverige, tappte på straffekonk mot Jagged Mountain. Så det var igjen et veldig tøft tap. Kanskje det tøffeste vi hadde i form av det å prøve å motivere seg etterpå. Vi leverer igjen en ganske bra kamp. Akkurat ikke nok til å hente inn en seier til, som vi hadde fryktelig lyst på. Det var tøft. Vi ligger ute med 2 mål, vi tar en timeout. Vi går til 6-5 for å prøve å gi oss nettopp de siste 30 sekundene en sjanse til å vinne den kampen. Og så går vi ut, og så får vi faktisk det målet. Det synes jeg er veldig bra. Når går bussen til Varsjå? Way to ruin a moment. Ja. Jeg bare hopper ned ut, så jeg... Må ikke se alt som kommer. Nei, 2 pauser og... Nei, nå skal vi grille, gutta. Hæ? Så jævlig bra. Og så står det fun utenpå. Nei, nå skal vi spille om sisteplass nå. Så det er jo litt... Det er litt kjipt. Gutta er litt sånn... Det er litt sånn kjip stemning over det. Hadde man sagt dette på forhånd av turneringen, så er ikke det noe... Det er ikke noe uvanlig. Men nå har vi vært så nærme i så mange kamper. Så er resultatet at vi kjemper om sisteplassen. Det er litt stort. Men nå skal vi møte
Vienna Monarchs igjen, som vi slo så vidt i gruppespillet, og de er veldig gira på revansj. At jeg er litt ute på banen, det er god stemning, føler jeg. Så får jeg vært litt historisk, føler jeg. Det er god stemning. Ja, det er Bjørnetid. Gi meg Bjørnetid på 3. Bjørnetid på 3. 1, 2, 3. Bjørnetid! Let's go, Grizzlies! Let's go, Grizzlies! Let's go, Grizzlies! Ja, det gikk jo som det måtte gå, da. Vi klarte jo å tape denne kampen også, så vi kom jo da helt sist, men så kan skje. Vi jobber som bare faen. Vi er stolt av det produktet vi har levert den turneringen her. Det vises ikke på plasseringer. Hvis du ser på kampene, så spiller vi jævlig bra. Vi jobber dritbra, og vi kommer bare til å bli mye bedre. Kjempe mot de beste, og vi matcher de for faen. Kom igjen, da! Vi føler jo ikke at vi er det dårligste laget her nede. Føler at vi har mer å komme med. Men når man ikke scorer, når man ikke klarer å vinne kamper, så fortjener man jo å tape. Det er jo sånn spillet er lagt opp. Moralske seire er bare taperen som snakker om. Nå skal vi ta oss og prøve å rydde opp litt her, alt etter rotet. Og så skal vi komme oss tilbake igjen, samle litt krefter, og så heve moralen litt. Og så kommer vi tilbake og heier på de lagene som kjemper om topplasseringene, og så er vi her. Utrolig stolt av å få lov til å være lagleder og ta med et lag hit. Jeg synes vi har kjempet bra hele veien. Jeg mener vi har spilt bedre enn det plasseringen tilsier. Det har vært jevne i alle kamper. Stang ut. Men er man god nok, så går ballen stang inn i stedet. Det vil si at vi må bare legge ned enda mer timer, jobbe enda hardere. Håper at vi blir invitert igjen, viser bra at vi kan spille på Frank Menschner, og så ordner dette seg. Men jeg er utrolig stolt av det vi har fått til. Jeg har ikke noe mer å si enn det. Tusen takk. Tusen takk. Skål, gutta. Kom igjen, da. Panser-Sara på 3? Jeg bare Panser. Jeg tror ikke vi rekker noe Sara. Panser på 3. 1, 2, 3. Panser! Thank to all our helpers, our volunteers, our yellow t-shirts who are keeping the area the venue tidy. Also thanks to our scorekeepers and timekeepers, Ishuta, Gage, Sikina. On the 24th place, GSI Grizzlies! GSI Grizzlies! Definitely the team with the best mascot of the tournament. Det jeg sitter igjen med etter turneringen er jo at jeg er ganske stolt over hele laget. Jeg er veldig stolt. Alle lag må begynne et sted. Og for oss nå var det veldig morsomt å bare bli invitert. Det er mye å bygge videre på. Mye gode ting å ta med tilbake. And let's start with a countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Har man mulighet, så skal jeg absolutt tilbake. Så nå gjelder det egentlig bare å bruke et år på å satse på å få lov til å være med igjen og forbedre seg, fordi det der er absolutt verdt å få vært med på en gang til.
Vi føler oss sikre på at hvis det er noen ledige plasser til neste år, så tror jeg vi er høyt på lista. For å få til det, så må vi må fortsette å jobbe hardt. Det er ingenting som kommer gratis. I hope Grizzlies can make it, so we'll see and we hope to have you back. Tøffere, hardere. Vi er Grizzlies.